Et bærekraftig måltid for meg er et måltid som henger sammen med den verden vi lever i og naturen, og som ikke fucker opp kloden. Et bærekraftig måltid for meg er glade bønder og glade dyr. At i produksjonen av det her matvaren vi får, så er det ikke alt for mye drivstoff og ikke alt for mye unødvendig avfall. Og til slutt at vi som er forbrukere behandler råvaren med respekt.